Dette er Anne, Ingrid og meg. Vi har alltid vært bestevenner. Oi, jeg reparerer romskipet. Dette er meg, 8 år gammel. Da skulle jeg dra ut i verdensrommet. Hola, amigos. Nå skal jeg studere medisin. Dette er meg når jeg lurer på om jeg er bra nok. Dette er Henrik, min store kjærlighet. Tror jeg da. Dette er meg når jeg prøver noe nytt. Dette er Anne, Ingrid og meg på en fredag kveld. Vi trenger ingen andre. Dette er meg når kvelden ikke går helt som planlagt. Shit, hvor mye tok hun egentlig? Det ser ikke bra ut. Du behøver ringe ambulanse, eller? Dette er Ingrid som sier hun burde stresse ned og tenke oss om. Det virker ikke så alvorlig. Hva om politiet kommer? Dette er mamma. Før hun får vite at jeg ikke kommer hjem.